Kaffepraten I samarbeid med Snåsavann, ren natur. Nea Radio, verdens beste trønderradio. Og Trøndelag Kraft, vi gir hele Trøndelag kraft. I dag befinner vi oss på Scandic Nidarøen her I Trondheim, hvor vi skal møte ukas kaffegjest, Jostein Moen, kommunikasjonssjef, fagbokforfatter, politiker og idrettsleder. Jostein Moen. Velkommen til kaffepraten her på Trønder TV. Takk for det. Du har hatt mange forskjellige hatter på deg gjennom årenes løp. I dag så du kommunikasjonssjef, eller samfunnssjef, i SINTEF. Stemmer det. Ja. Men du har også vært politiker. Du har vært, du forfatter. Du meget ivrig på fotball og fotballleder. Har sterke synspunkt på fotball generelt. Og en par andre ting har du også holdt på med, som vi kanskje skal berøre. Men skal vi litt snakke om SINTEF? Det jo en særdeles viktig bedrift for både Trøndelag og Norge. Hva er, kan du si, hemmeligheten rundt SINTEF og den suksess man har hatt? SINTEF har jo vokst veldig til å bli Norges suverent største uavhengige forskningsinstitusjon. Har over 2000 ansatte, og veldig kompetente folk og et veldig viktig samfunnsoppdrag som leverandør av ny teknologi og ideer til industri og samfunnsutvikling. Og har en visjon som mange av oss som jobber I SINTEF veldig stolt av, nemlig teknologi for et bedre samfunn. Og vi bidrar jo til konkurransekraft og omstilling I både Norge og internasjonalt. Og samspiller godt med NTNU og det øvrige kunnskaps-Norge over hele Norge. Tidligere år så var det jo sånn at SINTEF kanskje ikke hadde sitt sterkeste posisjon her I hjemmemarkedet, hvis du skal kalle Trøndelag det da. Er det en situasjon som har endret seg, eller? Ja, I stadig større grad så bygger jo SINTEF brohoder rundt om I Norge. Vi har jo tilstedeværelse på Verdalen. Vi har veldig mange gode samarbeidspartnere og kunder rundt om I hele Trøndelag og resten av landet, samtidig som vi en global kunnskapsbedrift som også selger mye kunnskap og teknologiutvikling til kunder I utlandet. Og vil nok si at Trøndelagsmarkedet og hjemmemarkedet, hvis vi skal kalle det, blir bare viktigere for SINTEF. Du har jo vært folkevalgt som var innom. Hva var det som vekket deg politisk? Var det en spesiell sak, eller? Nei, jeg tror for mitt vedkommende så var det når jeg var 13-14 år, så, ja. Så I forbindelse med konfirmasjonsundervisning, blant annet, konfirmerte meg I regi av Humanistisk Forbund, så møtte jeg andre som var veldig interessert I å diskutere samfunnsspørsmål. Jeg husker også at jeg på Sveriges ungdomsskole hadde vi et valgfag som het internasjonale konflikter, hvor det samlet seg, Lars Fredrik Moe Øksendal var I den klassen, og en del andre med ulike synspunkter med, men som var veldig interessert. Ja. Så jeg fikk en slags våkning I 13-14-årsalderen. Det var apartheid I Sør-Afrika, det var Nicaragua, Latinamerika, det var den typen ting som var veldig viktig for en oppvåkning, kan du si, politisk, med et internasjonalt perspektiv for mitt vedkommende på slutten av 80-tallet. Du hadde jo forskjellige lederverv I AUF, og så ble du rådgiver for Jagland når du var statsminister, og du var I Miljøverndepartementet I Stoltenberg I-regjeringen. Stemmer. Hva går en rådgiverjobb ut på, for eksempel for statsministeren? Nei, jeg var jo riktig. Jeg jobbet for statsminister Jagland I 97, da var jeg bare 25 år gammel. Og den gangen så var jeg en slags bindeledd mellom partiet og statsministeren. På statsministerens kontor så det jo folk med ulike roller. Rita Ottervik var også I det politiske rådgiverapparatet rundt statsministeren den gangen. Og de hentet jo inn folk med ulike synspunkter ofte og ulike bakgrunner. Noen som mer kritisk til den rådende linja og så videre. Og jeg vil jo si at en av Jagland sine styrker var at den hentet inn folk fra veldig ulike miljø, også som var uenige med den I sentrale saker. Ja. Dette var jo 1997, bare 3 år etter EU-avstemningen, hvor mange av dem som jobbet rundt Jagland var helt uenige med den, I det som kanskje var hans viktigste sak, nemlig spørsmålet om norsk EU-medlemskap. Slik at man med å skrive taler, man med å, som rådgiver, så man med å
kalibrere statsråden eller statsministeren da, og hjelpe en, eller hjelpe av. Og det er jo en fantastisk spennende jobb å ha for ungdom og andre som har jobbet med samfunnsliv og politikk da, i noen år. Mm. Og så ble du rådgiver da, i Stoltenberg-regjeringen. Mm. Miljøverndepartementet. Mm. Er det et område du hadde spesiell interesse for? Eller? Ja, det er det. Begge mine foreldre er botanikere, ja. og mora mi jobbet da på direktoratet for naturforvaltning i ledelsen der. Faren min er professor i botanikk og naturvern på Vitenskapsmuseet her i byen. Og jeg startet før jeg ble med i AUF, så var jeg med og prøvde å starte opp noe som et Vestbyen Natur og Ungdom. Og jeg hadde også siviltjenesten min i fremtiden i våre hender, slik at det har vært en slags grønn linje i min bakgrunn, det med miljøvern og økologi, og vært veldig opptatt av det. Så når jeg fikk muligheten da i mars 2000 til å gå inn som politisk rådgiver for Siri Bjerke, som dessverre har gått bort siden, sammen med Stein Lier Hansen, som var statssekretær, så var det en veldig spennende jobb, som vi da hadde i knapt 1,5 år til Stoltenberg 1-regjeringen tapt valget i 2001. Mm. Du havnet jo etter hvert inn i bystyret i Trondheim. Mm. Hvordan var overgangen fra rådgiverstilling på nasjonalt plan til lokalpolitikk da? Jeg hadde jo egentlig aldri tenkt at jeg skulle inn i bystyret i Trondheim. Jeg sa nei ved flere anledninger, og så sa jeg ja for 8-9 år siden til å stå på lista langt, langt ned på lista. Ja. Og som så mange andre så opplever man jo at da risikerer man jo å komme inn i bystyret, og det synes jeg var veldig interessant. Jeg satt første par årene i Finans- og næringskomiteen, og så de siste 6 årene i oppvekstkomiteen. Ja. Og det er mye detaljer, det er mye som styres av byråkrater i en kommune som Trondheim. Og det, man merker også at heltidspolitikerne i rådhuset, de har i formannskapet, altså, de har veldig mye de skulle ha sagt, mens de øvrige menige medlemmer, jeg var jo menig medlem, har mindre direkte innflytelse. Du sier egentlig du noe litt fordekt at det blir på en måte et A-lag og et B-lag av politikerne, som det er jo ikke unaturlig at det blir sånn heller. Nei, og veldig mange andre kommuner i Trondheim har jo valgt andre organisasjonsformer på bystyrene sine også. De har et byråd, altså en byregjering, en parlamentarismemodell, som egentlig også Arbeiderpartiet har gått inn for egentlig ved hvert valg siden nærmest din tid, og har jo forhandlet bort det etter at man har vunnet valg. Da Rita Ottervik har jo vært ordfører siden 2003, og har jo på en måte, det har ikke blitt parlamentarisme i Trondheim, men jeg er jo en tilhenger av det, og mener at det er en styringsform som har mye for seg. Hvorfor tror du de samarbeidspartiene til Arbeiderpartiet imot det? Det er nok et spørsmål om maktfordeling, det er et spørsmål om frykt for, kanskje berettiget også, frykt for at de små partiene får mindre gjennomslag. Selv om hvis man ser på Oslo, så ser man at Miljøpartiet De Grønne har jo blomstret i et byråd i Oslo. Mm. Men jeg tror nok at en del av partiene er redd for at det blir for mange heltidspolitikere, det blir for mange politiske rådgiverstillinger i rådhuset. Det går på bekostning av de små partiene, tror jeg man tenker. Ja. Du har veldig mange interesser, så vi rekker vel ikke innom alle, men du har i hvert fall forfattet 3 bøker, og i hvert fall, ja, de gjenspiller jo dine interesser. Mm. La oss starte med den spanske borgerkrigen. Mm. Den skrev du sammen med en kar. Ja, gjorde det. En som er litt annerledes enn meg. Han er født på slutten av 1930-tallet, Rolf Sæter heter han, og han er mest kjent i Norge for at han har vært administrerende direktør i Norges Rederiforbund i en mannsalder. Mm. Meget distingvert eldre kar fra Bygdøy, som snakker om benklær og weekend. Så vi to var en litt aparte duo, men vi fant tonen når det gjelder den spanske borgerkrigen fra 1936 til 39. Han ble jo født under den spanske borgerkrigen. Jeg er jo født i 1972, så jeg er jo født helt på tampen av diktaturet i Spania. Franco vant jo borgerkrigen i 1939 og satt jo som diktator til han døde i 1975. Så vi to ble enige da, tidlig på 2000-tallet, om at det finnes ikke noe standardverk om Norge og den spanske borgerkrigen. Det må noen skrive. Så møttes vi et par ganger i året på fine restauranter i Oslo, som en Rolf inviterte meg til. Og så diskuterte vi dette, og så fant vi ut etter et par år at hvis ingen andre vil skrive dette, hvis ikke norske historikere vil skrive det, altså faghistorikere vil skrive dette, så får vi skrive det. Og da brukte vi 3 år på det. Mm. Men den boka er jo blitt veldig anerkjent blant faghistorikere og forskningsmiljø. Ja, vi hadde jo over 900 fotnoter inn, for at vi tenkte at disse fagfolkene vil sikkert ikke bli så begeistret over at det er en fyr med mellomfaghistorie som meg, og en Rolf Sæter, som er Norges fremste boksamler, men han er advokat, at vi to skrev en sånn bok på Gyllendal Forlag.
Så vi dro til med over 900 fotnoter for å prøve å desarmere kritikk. Og også for å vise hvor vi hentet ting fra. Vi reiste jo på sånne arkiver verden over, i New York og i London og i Nederland, og selvfølgelig rundt i Spania. Og vi var jo veldig heldige, vi fikk terningkast 5 i VG og skamros i Dagbladet, og ble kjøpt inn av staten gjennom Kulturrådets innkjøpsordning for sakprosa, som er virkelig et nåløye for sakprosaforfattere, så det er vi jo veldig stolte av. Og dere fikk vel også et medlemskap i en velrenommert organisasjon, dere ikke? Jo, ja. Liksom den norske historiske foreningen i Norge har jeg blitt tatt opp som medlem i etter. Det er basert på den formidlingen der. Da. Men dere driver også å arrangere, holdt jeg på å si, skal vi kalle det studieturer? Temareser, kaller vi det. Temareser, ja. Hvor dere tar med dere folk som er generelt interessert på... Det gjør vi. Når vi ga ut den boka, samtidig så lagde Tore Strømøy et program på Tore på sporet, hvor jeg var med en dame fra Moss til Spania, og vi faktisk fant stedet der hennes bestefar lå begravd. Mm. Og det er den første av ca. 50 graver i Spania som er funnet. De andre vet man ikke hvor det er, men vi fant den. Mm. Og det programmet gikk på Tore på sporet i 2009, ligger på nettet fortsatt. Og etter det så ble vi kontaktet av den største turoperatøren i Norge, som heter Temareiser Fredrikstad, som lurte på om vi ville reise rundt med folk i Spania. Og så sa vi ja, og så var vi helt sikre på at ingen ville dra. Siden da har vi gjort det 8 ganger, og det har vært fulltegnet hver gang. Og vi skulle egentlig også nå i 2020, men det har blitt avlyst på grunn av korona. Så vi har hatt over 200 nordmenn med oss i 9 dager rundt om i Spania på sånne temareiser. Hva er det med denne spanske revolusjonen som tiltrekker deg, eller som du er veldig opptatt av? Det er jo veldig få... Jeg er veldig glad i bøker. Jeg leser gjerne 2-3 bøker til enhver tid. Ikke samtidig, men jeg er veldig glad i bøker. Og det finnes jo utrolig mye god litteratur om den spanske borgerkrigen. Lyrikk, de fineste norske diktene. Du må ikke sove. Til ungdommen. Begge de to er jo fra 36 og er jo Spania-dikt. Du har Guernica, Picasso, du har de viktigste krigsfotografiene i verden fra Capa, du har Pablo Neruda, altså det er så mye litteratur. Du har ut på Ørlandet så satt Hanna Ryggen og vevd store vevkunstverk om den spanske borgerkrigen i 1936-37 i en liten hytte uten strøm og vann. Så det er på en måte så mye kultur knyttet til denne krigen. Pluss at det endte jo tragisk. De fleste kriger har en tendens til å, en slags happy ending, men det ble jo 40 års diktatur etterpå. Mm. I det som er vårt fremste ferieland. Så, og dermed er det taperne som har skrevet historien, og det er veldig mye følelser og nostalgi knyttet til det. Og det er fremdeles et åpent sår i Spania i dag, den spanske borgerkrigen. Mm. Så det er veldig mye interessant, og som venstreorientert, jeg var jo ung AUF-er når jeg begynte å lese de første bøkene, så leste jeg om 18-årige AUF-er som var militærnektere som meg, og som reiste til Spania og mistet livet der. Og sånne ting bevegde meg veldig da når jeg var 16-17-18 år. Du har også sammen med Trond Giske skrevet i bok om Utøya, eller historien om Utøya heter det. Vi skal ikke snakke så mye med den, men det er et spørsmål eller en ting som opptar meg mer og mer, og det er jo... Jeg tenker ganske mye på de som ble skutt på Utøya, og ikke minst de som overlevde. Mm. Det måtte jo være et mareritt som nesten aldri vil gå over. Du ligger i flere timer, du blir beskutt, du blir skutt, du hører skrik og skrål. Og så er det noen da som er så heldige at de overlever, og så opplever man mobbing efterpå. Mm. Hva er det som skjer med samfunnet vårt? Nei, det blir jo et... Jeg tror at det blir tøffere og tøffere, og jeg tror at de sosiale mediene som blir stadig viktigere for flere og flere, gjør at det er veldig lett å sitte i ekokammeret sitt og være tøff på nett. Veldig mye av den mobbingen som skjer jo i sosiale medier. Ja. Og det som var vårt utgangspunkt når vi skrev den boka på Gyllendal, som kom i 2012, da, som heter Utøya en biografi, hvor alle inntektene gikk til Utøya, uforkortet til Utøya. Mm. Alle pengene vi kjente på den boka gikk til Utøya, og oppbyggingen av den. Det var jo å prøve å fortelle den lange historien til Utøya, og sette Utøya inn i en kontekst. Mm. For i 2012 så var det fortsatt usikkert om det kom til å bli leir på Utøya igjen. Ja. Det var en stor diskusjon om det. Mm. Og vi mente at for å forstå at Utøya er mer enn en campingplass, så må du forstå øyas historie. Og helt siden 1933, når arbeiderbevegelsen fikk øya,
Og historien siden da, det måtte, Utøya måtte settes inn i en sammenheng. Mm. Og det prøvde vi på, og det er veldig stort. Jeg var på Utøya nå i sommer, og var innom en liten tur, og så, og nå ser jeg at det er satt opp et lite museum der, i den gamle låven, og der er veldig mange av bildene som vi fikk tak i til den boka, og det har vært med å forvalte historien til øya. Det er noe av det jeg er mest stolt av, fordi at det er veldig viktig for mange, at den øya, at folk også forstår øya, mm. ungdom som er på leir der nå, ser de lange linjene, da forstår de hvorfor det var viktig at den øya kommer til liv igjen, etter det forferdelige terrorangrepet 22. juli. Men har du gjort deg noen tanker om hvorfor det er sånn spesielt Arbeiderparti-hat i noen ekstreme leirer i Norge? Nei, ikke annet enn at jeg tenker at jeg merker jo det, og alle vi som har vært tillitsvalgt på forskjellige nivåer i Arbeiderpartiet og AUF har jo fått ubehagelige henvendelser og andre ting. Det er jo fordi at Arbeiderpartiet, selv om ikke Arbeiderpartiet har styrt landet på mange, mange år nå, jeg er ikke aktiv i Arbeiderpartiet nå, men man får en slags sånn styrings, det er et slags sånn styringsslitasje. Folk er sint på Arbeiderpartiet fordi at det norske sosialdemokratiet er lik Arbeiderpartiet for mange, og at man får skylda for alt, selv om når Høyre styrt Norge i mange, mange år, allikevel så er det liksom Arbeiderpartiet som er det store partiet som har skylda. Mm. Og det er blitt et veldig tøft klima, og jeg mener at sosiale medier har ganske mye av skylden for det, da. Måten folk kan uttrykke seg anonymt, kan møte likesinnede og lage ekkokammer og så videre. Men hvordan skal vi forhindre at man sitter og sprer hat på den måten? Jeg tror jo blant annet på det å formidle historie. Da. Jeg tror jo at det når det gjelder Utøya, det å fortelle Utøyas historie, det å sette øya inn i en sammenheng, det med minnesmerker, jeg er veldig trua på det. Jeg reiste nå siste uka, så har jeg vært litt rundt og sett på var inne i Fettenfjorden og så på Tirpitz, der det offentlige enda ikke har satt opp noen tavle over hva det var som skjedde der. Det står en minnestein over dem som dør, men det var jo også Hitlers største skip, som lå der i nesten et år, og mange titals britiske soldater mistet livet, men det offentlige har ikke, 75 år etter, ikke satt opp noen tavle der. Så oppe i skråningen mot Skatval, så har Skatval historielag satt opp noe tavle, og der er det også det engelske flagget og RAF sitt symbol, for der står det hva som skjedde. 75 år tok det. Og jeg tror at, altså for at nye generasjoner skal få med seg hva som skjer, så må man formidle historie aktivt, og jeg er veldig opptatt av 2. verdenskrig, og hvordan vi i liten grad forvalte det historiske minnet om den konflikten i Trøndelag og i Norge. Mm. Du er fotballleder. Mm. Astor. Og så er du trener. Det. Ja. Er det jenter du trener? Nei, to guttelag. Jeg er hovedtrener for gutter 10 år og gutter 14 år. Ja. Og så har du jo, men det stopper ikke der, du har jo en ekstrem interesse for fotball. Ja, det er. Jeg har jo siden 2013 så har jeg vært styreleder i fotballklubben også, og Astor har jo vokst fra når jeg spilte i Astor, så var det en bitteliten bydelsklubb. Nå er det jo den største rene fotballklubben for barn og unge i Trondheim, 800 fotballspillere. Og så har jeg satt i kretsstyret også et par år, men det har jeg gått ut av. Så jeg ser på fotball som en måte å bygge samfunn på, bygge lag og bygge lokalsamfunn, og integrering, inkludering, kommer tett på. Det er ekstremt meningsfylt å være fotballtrener og organisere fotballklubb. Og jeg vil si at det er noe av det mest meningsfylte jeg har gjort. Og det å følge guttene mine og deres venner. Nå er de 14 år, de eldste. Jeg har vært trener dem siden de var 6 år. Det er 8 år det. Og det å se dem nå bli ungdommer og følge dem gjennom og være tett på som fotballtrener, det er ekstremt artig og ekstremt meningsfylt. Men er det et fotballresultat som går deg hus forbi? Ja, det er det. Og, ikke mange? Nei, men så har det vært litt sånn. Jeg har jo vært veldig glad i Rosenborg alltid, men jeg synes det i perioden har vært veldig lite trøndere der, må jeg innrømme. Nå er det litt bedre igjen. Så nå, min interesse øker når det er lokalt innhold på Rosenborg. Glad for at Siljan kom hjem og følger med de trønderske i talentene. Men det, sammen med min gode venn Tore Sandvik, så har vi en lidenskap for Barcelona. Og vi var i Champions League-finalen i 2015, og så Barcelona slå Juventus i Berlin. Uforglemmelig seanse. Siste gang Barcelona har vært i Champions League-finalen, dessverre. Men jeg har gode venner som ser på samfunn, fotball, som litt av det samme. Jeg har også gode venner som heier på Real Madrid, så det er ikke noe med det. Men Barcelona er jeg veldig glad i. Har vært i veldig men jeg ser du følger med engelsk fotball også. Ja, jeg gjør det. Ja. Men jeg har et litt sånn ambivalent forhold til det, for at jeg...
jeg vokste opp som Arsenal-fan. Ja. Så fikk jeg en drakt av pappaen min, jeg og søskenbarnet mitt, fikk en drakt av, for når vi var mindre enn 10 år, så trodde jeg at jeg holdt med Arsenal. Helt til Arsenal møtte Barcelona i Champions League-finalen i 2006, ja. Hvor for øvrig en kar som jeg kjenner fra Astor var linjedommer, Arild Sunde. Og da kjente jeg at når Arsenal og Barcelona møttes, så hadde jeg 0% følelser for Arsenal og 100% for Barcelona. Og etter det så kjente jeg at jeg ikke noen Arsenal-fan. Så jeg verket hvor hjertet er. Og så er jeg litt sympati for Liverpool etter at de har mislyktet så ofte. Og nå vet jeg veldig mange som veldig glad for at Liverpool har lyktes. Da. Så det er dem jeg har mest sympati for, men jeg ikke noen ekte Liverpool-fan, fordi jeg trodde jeg holdt med Arsenal i 25 år. Du, når du ikke holder på med alle disse tingene da, som vi har snakket om, hva gjør du da? Les mye, og så er jeg veldig glad. Jeg har blitt veldig glad i å dra på fjellet. Jeg har det med meg fra gamle dager, mine foreldre som begge er botanikere. Ja. Og sammen med kjæresten min så er jeg ofte på fjellet. Og var på Snota i sommer, en fantastisk tur. Forrige gang jeg var der var 1988 sammen med faren min og lillebroren min. Ja. Jeg ser mye nyheter, leser mye bøker, ser mye fotball. Ikke bare egne lag, men jeg synes det artig å... Så jeg har egentlig, jeg synes selv at det ganske høyt aktivitet, jevnt høyt aktivitet, så jobber jeg ganske mye i tillegg da, i sinte. Men har du, når du går på de her fjelltoppene dine og litt overalt, har du da øye for botanikken, at du får med deg vekster og sånt? Ja, litt for lite. Mine foreldre synes nok ikke at vi barna har fulgt i deres fotspor godt nok, selv om når jeg var ung, så drev jeg jo med det som min far kaller for populasjonsøkologiske feltstudier på myr, for han er myrekspert. Ja. Han er jo litt, pappa ble jo faktisk ridder av St. Olavs orden her, på grunn av sin innsats for økologi og naturvern, og driver fortsatt, han er over 75 år, og driver fortsatt med sånne turer ute i skog og mark. Senest i helgen, så holdt han et foredrag om myr og myras verdier på Nordmøre, for et publikum ute på myra. Men jeg må innrømme at det skjer mer opp i lufta, opp på fjellene, enn ned i floraen, altså jeg må innrømme det. Har din sommer vært annerledes på grunn av koronaen? Ja, veldig annerledes. Broren min, som er rektor på Skøn ungdomsskole, han og kjæresten har vært i USA et år, for at hun studerte på Yale et år. Og så skulle hele familien, mamma og pappa, og hele familien skulle til USA, for slutten av deres periode der i Nordøst-Amerika, men det ble ikke noe av. Det ble avlyst. Og så har det jo blitt Norges ferie, vært mye reising, kjørt mye bil, satt opp mye telt og bodde i telt. Nasjonale turistveier er et konsept jeg er veldig glad i. Intelligent, statlig konsept for å få fram de flotte norske veiene. Dessverre er det ingen nasjonal turistveier i Trøndelag, men vi har kjørt ned mot Bergen og fått med oss Atlanterhavsveien og Geiranger og opp til Åndalsnes og Trollstigen, og det er fantastisk fint. Og i likhet med mange andre så har jeg brukt Norge mer aktivt. Vært litt mer på hytta, litt mer norske fjell, og har vært en Norges ferie uten like. Når ting kanskje normaliserer seg litt mer, og smitterisikoen kanskje ikke er så stor, tror du at ting vil normalisere seg og bli sånn som det var? Ja, det er mange som snakker om en sånn ny normalitet, som at vi må vende oss til at det blir aldri sånn som det var. Og jeg er jo litt redd for det. Redd for den andre bølgen som kanskje nærmer seg, og synes det er veldig mange som er veldig tapper. Selv så er jeg fotballtrener, og ser hvordan både 40 10-åringer og 40 14-åringer ikke kunne spille fotballkamp på 5 måneder. 10-åringene mine har ikke spilt fotball siden tidlig mars. De har ikke fått begynt ennå. Begynner jo nå. Kanskje, og det er klart at det er veldig mange som tar store offer. Jeg håper at folk opptrer ryddig og ansvarlig, slik at det ikke blir en ny oppblomstring. Trondheim var heldig i fase 1, men ting tyder på at fase 2 kan bli enda tøffere. Men har du gjort deg noen tanker om hva som skal til for å få folk til å ta mer ansvar? For det er klart at statlige myndigheter kan bestemme mye, men til syvende og sist er det jo opp til å være enkelt av oss. Veldig vanskelig. Det handler om liksom samfunnsmoral og folk sin evne og vilje til å følge spilleregler, ta ansvar for andre og sånn. Jeg tror at ganske mange, for eksempel i 20-30-årsalderen, nå får seg litt sjokk når de ser at det er veldig mange i den aldersgruppa som blir rammet. I første fase så var det mye foreldre, eller besteforeldregenerasjon man snakket om, og som man leste om. Nå er det studentene.
Og når jeg ser Trondheim nå full av faddergrupper, så er det klart det er litt av et samfunnsoppdrag å prøve å holde folk i ro, og holde dem i små grupper og andre ting. Så man må bare krysse fingrene og håpe at alle tar ansvar for seg og sine, og at det ikke blomstrer opp en ny stor pandemi lokalt og nasjonalt. Det er et ønske som vi håper får gjennomslag. Takk for at du kom og deltok i kaffepraten her på Trønder TV, Jostein. Takk for at jeg fikk komme. Kaffepraten i samarbeid med Snåsavann, ren natur. Nea Radio, verdens beste trønderradio. Og Trøndelag Kraft, vi gir hele Trøndelag kraft.